Så langt i år har blitt funnet 75 småbåter og kajaker drivende langs kysten. Kun fem av disse har vært merket. Umerkede båter fører til en rekke dyre og unødvendige redningsaksjoner. Derfor oppfordrer vi deg nå til å registrere båten din. Vi tilbyr nå gratis registrering ut året. La oss bruke tiden på å redde liv og berge verdier. Registrer båten din i dag.